1920-åra, hva har butikkindustrien i Norge? Basert på tre hovedprodukter. For det første var det middagshermetikk av kjøtt og for eksempel fiskeboller. For det andre var det brisling, sardiner. Forskjellen på de to får dere mer informasjon om senere. Det tredje, kippers, som er røykt sild. Her ser dere en gammel fiskebolleboks. Og to fiskeboller. De ble kalt for stavangeregg. Her i Hermetikkmuseet vil utstillingene ha fokus på sardinproduksjonen.